Velkommen til første vlogmas, aka weekmas, aka you know the drill. It's some vlogmas up in here on this channel. Så i dag så det jo faktisk 30. november. Det ikke 1. desember enda en gang. Men siden det weekmas så tenker jeg at jeg kan ta med dere fra i dag. Fordi jeg hadde tenkt til å kanskje pynte litt til jul i leiligheten. Fordi det var første søndag advent i går. Og i dag, når jeg filmer det her, så lanserer jeg jo, eller nå har det lansert da, men My Bestie-paletten, så den har akkurat blitt lansert på alle butikkene den selges i, som Vita, Cubus, Lyko, Icon Beauty og Cover Brands. Det der det selges. Hvis dere har lyst til å få hendene på dette nydelige palettet, som perfekt for jul og nyttår, det en shimmerpalett med fire farger, som jeg har snakket litt om før. Hvis dere vil lure på mer om det her, så lagde jeg en video og viste dere og snakket om det. Men i hvert fall, i dag så det lanseringsdag, som veldig spennende, og det vil jeg egentlig bare minne meg på å si til dere at, altså, tenk, gå inn i dere selv, og så bli flinkere til å liksom gratulere folk, ønske folk lykke til med ting. Fordi det betyr så mye for den personen som sitter der og nervøs for å ha lansert noe, eller nervøs for eksamen, eller whatever. Og hvis du vet om at personen skal liksom enten lansere noe eller ha eksamen den dagen, eller skal konkurrere, eller ri et stevne, eller hva enn det måtte være da, du vet at den skal gjøre det den dagen. Og altså, bruk seriøst 2 sekunder av livet ditt på å si gratulerer eller ønske den lykke til. Altså, det betyr så mye for den personen som sitter her og nervøs for noe. Gå inn i seg selv og liksom bare gratulere folk og ønske folk lykke til. Og bare være god mot folk betyr veldig mye for folk. Folk. Så ja, bare et tips og reality check fra meg. Liksom vis at dere bryr dere om vennene deres. Det viktig, altså. Jeg skal jo da pynte til juledag. Altså, fy faen, det helt mørkt ute klokka 1 på dagen, liksom. Knusktørt, holdt jeg på å si. Knusktørt, ja. Så trodde vi snakket om mitt eget underliv et sekund ned, da. Jeg greier ikke å prate i dag heller, jeg helt... Så ja, her jeg sitter til morgen i dag. Sett på TV, jobba og sånn. Så let's pynt this apartment a little bit. Det første jeg skal gjøre er å fjerne de der lysene jeg har der, og bytte det ut med de her. Er det de som skal ut, egentlig? Jeg må ha 2 sekker her. Ute og inne. Det står at jeg kan bruke de ute og inne. Tror det er de lysene jeg brukte sist? Faen, altså. Nå er det jul igjen. Sånn, da fikk jeg satt opp julelysa. De var noe inne i helvete gule da, men skal de være sånn liksom? Ta-da! Yay! Yes, da har jeg fått satt opp en, et sånn stjerne, faen heter det, adventstjerne, er det ikke det fra? Og så har jeg så satt opp en liten julegran som har lys. Ser sånn ut, den superfin, jeg elsker den, for den har ikke sånn sjukt varme lys heller. Og den fra Jysk. Mamma og jeg har kjøpt litt sånn julestasj i fjor. Hva annet er det? Det er ikke så veldig mye annet jul jeg har satt opp her, for å være helt ærlig. Jeg har satt opp kalenderene mine her, som sjokoladekalender og flakslådekalender. Og så har jeg den store kalenderen min oppe her. Den tar så mye plass, så den bare vil jeg ha litt sånn ut av veien. Men da kan jeg bare klatre opp og åpne en pakke med en gang jeg våkner. Det er jo koselig. Så har jeg jo hengt opp de lysa. Hva annet er det da? Har jeg egentlig gjort noe mer? Jeg har julekula mi, som jeg bare, jeg vet ikke om jeg skal ha den der, men jeg skal få pynta mer til jul, men jeg tror at jeg også må innom noen sånne interiørbutikker og kjøpe noe julepynt, for jeg har ikke så mye julepynt. Og jeg er egentlig ikke så veldig glad til å pynte så jævlig etter årstider heller, egentlig. Jeg har i hvert fall røde puter og tepper og sånt, og det gidder jeg ikke å ta på nå, det får vi vente med til det blir ordentlig i desember. Og så nå svarer jeg bare på kommentarer på YouTube, fordi at jeg la ut video i dag, så jeg pleier alltid som regel å svare på kommentarer den første timen. I morgen så er det 1. desember, jeg skal fikse neglene mine da, i hvert fall. Og onsdag så skal jeg til Splay for å filme noe til Icon Beauty, en ny lansering som kommer på nyåret. I'm not done, bitch! Nå skal jeg bare fortsette med det jeg gjør, og så kommer jeg inn når det skjer noe spennende. Hei, og god 1. desember. Nå er det ordentlig desember. Excuse my tan. Nå skal vi åpne 1. pakkekalenderen. Ok. Hva faen får jeg den ut da? Luke nummer 1. Altså, jeg tror ikke at det er desember. Jeg sjekker kalenderen, jeg har tilfelle. Det er 1. desember. What the fuck? Da åpner jeg nå 1. luke. Herregud, den her har jeg brukt før. Og den her likte jeg sjukt godt før. Jeg husker jeg brukte den her da jeg gikk i sånn på videregående, 2. klasse eller noe. Vitamin E Monster Cream.
Åh, herregud. Den her skal jeg ta på meg nå, når jeg skal gjøre hudpleie rutina mi i hvert fall. Fordi, altså, jeg elsket den her på videregående. Og jeg har ikke kjøpt den etter det, for jeg fikk den også i en kalender, tror jeg. Så yes, det var luke nummer 1. Opp igjen da, for da må man ikke gjøre det. Åh, så gøy kalender. Dette er jo den største The Body Shop kalenderen, som de var så snille å sende til meg, så jeg får ikke betalt for å gjøre det her, jeg får ikke betalt for å vise den, eller noen ting, men de sendte den til meg. Det her er noe av det gøyeste med å være i desember. Åpne pakkekalender. Jeg tenkte at jeg skulle skru på litt julemusikk. Skru på julemusikk, lage kaffe, våkne. Sjokoladekalender og flakslådkalender. Det er det samme jeg pleier å ha hvert år. Ja, kom igjen. Sånn. Den her har jeg hatt siden jeg var liten. Smaker helt jævlig av den sjokoladen, men det er liksom... Det er jo det som er kalender da. Den smaker jul liksom, fordi det smaker så jævlig. En snøkrystall fikk jeg. Ja. Jeg har fått en pakke i posten, som jeg ventet på. Jeg har bestilt det fra Tice, så det er brukt og vintage. Det er en vintage Adidas crewneck på den her. Den her synes jeg bare var dritkul, for den var grønn. Jeg har ikke noe grønt. Altså, de her type genserne er veldig populære om dagen, og første gang jeg kjøpte noe fra Tice, så det gikk jo ikke smertefritt. Jeg skjønte jo ikke halvparten, altså stakkars fyr som solgte det til meg, men den skal jeg ha på meg i dag. Åh, så fin! Altså, selv om jeg har eget sminkemerke og sånt, så betyr ikke det at jeg ikke kan prøve å bruke andre produkter. Så i dag så prøvde jeg min favorittkombinasjon når jeg var sånn 15-16. Og det er nemlig disse to, Telescopic og Lash Sensational fra Maybelline. Altså, jeg vil absolutt si at wow, kjempebra. Men jeg synes jo fortsatt at min egen mascara er best. Så, Icon Beauty sin mascara, 100%. 100 dager i uka. Nå bailer jeg til nail-teamen min. Skal til Solrunda i Lakademi, som vanlig. Og det er veldig mange som spør hvor den svære jakka her er fra. Og det er mamma sin. Så den er vintage. Turtlenecken, den er fra Zara. Buksene mine er fra Levi's. Det er Ribcage, tror jeg. Nei, det tror jeg ikke. Jeg har ikke invitert noen hjem her i dag. De ble bare en sånn beige-brun, nøytral farge. Jeg vet ikke. Jeg bare liker når det er litt nøytralt. Altså, i fjor så var det veldig mye farger og veldig mye sånn litt glitter og sånt. Men nå så har jeg bare likt det nøytralt. Og så hentet jeg en pakke som jeg har bestilt selv fra Zara. Og det er to ting, så jeg tenkte å vise dere det.
Så det første her er en sånn her genser som, altså fy faen, det stoffet her er det mykeste jeg har kjent. Altså jeg skulle ønske jeg kunne kjenne på det stoffet, det er det mykeste jeg har kjent. Så jeg tenkte egentlig å style den her akkurat litt forskjellig. Jeg kan ha en knapp på toppen og en fin BH under, eller kan ha den igjen, eller jeg kan ha en singlet under og bruke den som cardigan. Altså det er veldig mye jeg kan bruke en sånn her til. Og det neste er en ting jeg leter etter så lenge, jeg vet at Sara har hatt, og det er en sånn her. Og dere tenker sikkert, hva faen er det? Men det er en genser, en super cropped genser, så meningen er at du skal ha en sånn crop top under igjen da, eller hva som helst under, for å style sånn layers, ikke sant? Og jeg synes det er så sexy. Du kan også ha en sånn bralette BH under også. Så det var egentlig bare to basic plagg jeg har kjøpt. Nå er klokka 4, jeg skal på trening klokka 6:30, så jeg tenkte at jeg kunne ta med kamera kanskje og vise dere litt, ellers gjør jeg det på torsdag. Ok, nå har klokka blitt 10, og jeg tenkte å lage meg kveldsmat. I hvert fall det at jeg trente i dag 6:30, veldig deilig. Jeg filmet ikke noe fra det. Jeg tenkte at jeg heller kunne filme på torsdag, for da har vi snatch og sånn. Men i dag så hadde vi clean, så det er det jeg har gjort. Og nå har jeg bare dusjet håret mitt, alt sånt der, så det er klart i morgen, så jeg bare kan style det i morgen og så dra til Oslo. Så jeg tenker egentlig bare at vi ses i morgen, ja, når det skjer noe. 2. desember tenkte jeg å åpne dagens luke. Her er den. Ok, dagens luke. Shower gel i lukt av mango. Altså det som er digg med den her, akkurat den her kalenderen, er det at det er liksom one size, nei, big size produkter. Så, thank you. Da er jeg på vei til bilen for å dra til Oslo. Klokka er 10, og det skal bli digg. Vi bare filmet og gjort det. Jeg skal liksom komme seg hjem, redigere vlogmas, kanskje spise middag i re. I don't know. Ja, nei, nå skal jeg til Oslo i hvert fall. Så vi ses der inne. Sånn, da har jeg kommet med et display. Så jeg skal spille noe til Icon Beauty. En ny lansering som skjer. Det blir veldig gøy, så nå skal vi bare få bytta den rosa der til oransje. Fordi det er Icon Beauty sin farge. Og så skal vi begynne å filme masse sånne små klipp til neste lansering. Gleder meg. Jeg kan ikke si noe, men jeg gleder meg. Spilt inn det jeg skal spille inn. Og egentlig nå så må jeg egentlig bare, altså klokka er bare 3:15, men jeg må egentlig kjappe meg hjem. Jeg kan senest dra her fra klokka 4, for jeg må hjem og redigere på denne vloggen. Så skal jeg til re, mye ganger som skjer. Og det verste var at jeg ble invitert nå til Agnete, og det er sånn, jeg skulle ønske jeg bare bodde her, så jeg kunne gjøre litt spontane ting og bare dra og henge med venner jeg har her i Oslo. Men det funker jo ikke. Det funker jo faen ikke. Når jeg ikke, jeg blir så irriteret. Jeg kan liksom ikke gjøre sånne spontane ting plutselig, og så nå midt oppi alt det desemberkjøret og alt sånt der. Og nei, nå er jeg i hvert fall ferdig med det, så nå skal jeg bare pakke ned alt av utstyr. Blant annet dette stativet. Jeg skal bare pakke ned sakene mine, og så skal jeg egentlig bare dra hjem. Ok, da har jeg nettopp funnet frem til bilen min. Jeg parkerte i Sagenes parkeringshus i Oslo, tror jeg det heter. Sagenes, eller jeg vet hva det er. Å fy faen, det er så jævlig sketchy her. Altså, det ser ikke ut som et ordentlig parkeringshus. Det er bare no. Nå er klokka litt over 3, jeg skal kjøre hjem. Jeg skal rett hjem til rev, jeg skal spise middag der. Jeg spiser mye middag der, men det er sånn, de spør, og jeg tør ikke å si nei. Og så skal jeg begynne å redigere på vloggen min, sånn jeg kommer dit. Fyttegrisen, den baggen er jo full av kamerastativ, PC, stasjonærkamera, vloggkamera, nå er det vloggkamera der da. Masse Icon Beauty-produkter, en genser til å beskytte kamera, altså så mye dritt i den veska der, og nå er det så deilig å sette seg ned i bilen og kjøre hjem. Skulle gjerne vært Magneto de i dag, altså fy faen, jeg har så lyst til å bare drite i vloggen for vennene mine, men kan ikke det. Men jeg har jo, mamma og pappa har jo fått 3 kattunger for en stund siden, så det, jeg gleder meg til å hilse på de igjen. Altså, jeg filmet så mye gøy i dag til ny lansering som skjer neste år. Og det her er liksom småklipp, det er både Instagram til kunder, altså de som selger Icon Beauty da, sånn
de butikkene som iCombeauty selges i, og til de som jobber, altså de ansatte. Det var så koselig å lage det, så det blir sånn korte snutter i Instagram-format, så jeg gleder meg masse til å redigere det. Det skal jeg også gjøre når jeg kommer hjem. Håper jeg rekker. Altså, fy faen, jeg må vaske den bilen her. Den er helt møkk. Altså, jeg har fått traumer, vet du. For jeg har fortalt til deg i sommer at jeg vasket bilen min i en vaskehall. Og så skrapet vaskehallen opp bilen min. Og de nekter å betale for det. Så jeg måtte betale for det selv. Pappa anmeldt. Så vi har ikke gjort noe mer etter det. Men jeg måtte betale det selv og fikse det selv. Og etter det så har jeg ikke vasket bilen min. Jeg har vært livredd. Så da, ses vi når jeg er hjemme. Okay, nå har jeg kommet hjem fra 3, og jeg tenkte, altså klokka er nå 9:30, så jeg tenkte å begynne å redigere på Vlogmas. Dette blir alt for sent. Men greia var det at planen var at jeg skulle redigere Vlogmas i 3, men det gikk jo åt helvete, for jeg hadde jo glemt den overføreren til minnekortet og USB og alt sånt, så det gikk jo åt helvete, ja. Altså, jeg er så sliten, jeg egentlig jobbet fra, ja, i hele dag. Så det skal bli deilig å legge seg etterpå, men jeg vil bare helst begynne med Vlogmas, for den skal jo ut i morgen. Mye greier, så nå skal jeg begynne å redigere og kose meg med det. Min første redigering på min første Vlogmas i år. Yay! Since I'm alone.